Så at jeg skal fortsette på ski og med idrett i dette systemet, så må ikke jeg bare legge drømmene mine på hylla. Men da må jeg også legge gleden min på hylla. Og det ikke jeg villig til. Så med det sagt, så kan jeg med glede meddele at på stedet hvor jeg vant mitt aller første verdenscuprenn, så legger jeg opp. Jeg ferdig. Jeg er et menneske som alltid har valgt å gjøre det som gjør meg mest glad. Det det som betyr noe for meg. Det min definisjon på suksess. Ikke de lukrative samarbeidsavtalene jeg i. Og ikke det faktum at sist gang jeg stilte opp bedre enn, så ble jeg verdens beste i det. Det om dette her gjør meg glad eller ikke. For første gang på hvert fall et halvt år etter å ha tatt denne avgjørelsen, så jeg glad. Og for første gang på en årrekke, så føler jeg meg fri. Og alle som kjenner meg vet at frihet et av mine største kilder til suksess og glede.